at this moment, Dimitri knew. He fucked up. Si en hilsen til den. God tur, begge to. Nei. Vi lover you both.
Forresten. Har du en hilsen til Ole? Har du en hilsen til den? Nei. Ingen hilsen? Har du en hilsen til Ole? Ja. Har ingen en hilsen til den? God tur. Ja, bra sending. Nei, vent. Det var sånn, god tur. Get on my level. Den bedre, get on my level. Så slår jeg den, ikke sant? Så sier jeg, hold deg unna, for hvis jeg slår deg nå,